Nå har vi gjennomført vår største prisreduksjon noensinne. Med Tele2 Scratch Kontant ringer du til alle andre Tele2-mobiler og fasttelefoner for bare 79 øre i minuttet. Hvis du en av de som ikke bruker Tele2, bestill nå på tele2.no og få 200 kroner i fri ringetid. Tele2, the company that brings you small bills. This is really cool, Bill. I know. Verdens beste rockalbum. AC/DC, Back in Black. Nå med enda fetere lyd. AC/DC, Back in Black. Kjeder du deg? Nå det ikke lenger noen grunn til å vente. Kom til premiere hos Tårn. Nå kan du endelig leie en av de superflate LCD-flatskjerm-TV-ene. Helt uten å spare på forhånd. Kom til din nærmeste Tårn-butikk eller ring 07575. Thank you, Thorn. Rogan Josh indisk lammegryte. En god og varm rett på senvinteren. Mørk, mystisk, men kjempelett å lage. Basisvarer som kokos, sukker og tomatbokser finnes i de fleste kjøkkenskap, også på hytta. Det eneste du antagelig trenger å ta med deg er lammekjøtt, løk og karipasta. Fres løken blank og stek lammekjøtt i biter. Ha oppi karipasta og en boks hakkede tomater, og la det surre mens du legger kabal et kvarter. Så har du oppi en teskje sukker og litt kokosmasse. Strø over frisk koriander hvis du har, og dermed har du Rogan Josh. Server med ris og ha noe godt i glasset. Flere deilige lammeretter på matprat.no. Alex Hitchens is the ultimate date doctor. Call me Hitch. He teaches men about women. Women relate dancing to sex. Get out. But the guy with all the answers... I was wondering if you'd mind dinner Friday night. ...will have some questions of his own. I saw that going differently in my mind. Will Smith. Okay? You have food allergies. Will Smith is Hitch. It is not that serious. Oh! Nummeropplysning på SMS. Send navn eller nummer til 2003. Se der, ja. Nå er den jo... Den er så å si vatt der, men ikke lag helt pulver her, da. Jeg tråkk litt til der. Jeg ikke helt i mål, så nå skal vi sitte og så... Sånn. Sånn, ja. Så skal vi ha sittunderlag også ute. Vi skal ikke sitte ennå, sånn. Nå skal vi se. Nå kan dere gå ned. Så prøver vi, sitter du der, så prøver vi, sitter du der. Så jeg kan se. Ser du det? At den er litt for grunn. Den skal være litt dypere. Opp igjen. Opp igjen. Opp igjen. Sånn. Men bort med den litt, sånn. Nå kan vi ikke bare sette oss, da. Nå må vi vente litt, sånn. Du så jo, den stakk jo langt utenfor. Kan vi ikke ha? Jeg har aldri hatt det sånn. Dette her har vi jo gjort i 15 år. Hvis du har følsom hud, kan du også ha følsom hodebunn. Og hva gjør du hvis din følsomme hodebunn får flass? Prøv nye Head & Shoulders for følsom hodebunn. Den mildt parfymert og helt uten fargestoffer. Den første Head & Shoulders flass-sjampo for følsom hodebunn. Vanlige sjampoer fjerner ikke flass effektivt, mens Head & Shoulders gir deg en hodebunn som 100% fri for flass og et 100% vakkert hår. Head & Shoulders for følsom hodebunn. Effektiv mot flass, mild mot deg. Hva er det? Alt er borte! Posen er tom! Oi, fy da! Det er jo helt kriminellt. En tøff politimann fra Chicago får mer enn han regnet med når han blir involvert med en av mafians prostituerte. Se Richard Gere og Kim Basinger i Uten nåde i kveld 22.00 ZTV.